Det her var skikkelig, skikkelig stort på 80-tallet. Da var jeg enda liten. Så utrolig kult. Aldri sett sånt før. Oi, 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 hva er det her for noe tull? Kom an, trepp, trepp, trepp. Nei. Nå. Nei. Ok, så. Det spillet her, det har blitt et ikon opp gjennom tiderne. Det er et av de første som var virkelig interaktivt og hadde mye utfordringer. Og så mye bevegelse på skjermen samtidig. I dag så tar vi det for gitt. Men fremdeles så er det et veldig stort, kult ikon. Men det er ikke det her det skal handle om. Det handler selvfølgelig om brettspill. Hello! Spillet heter ikke Space Invaders, men Under Falling Skies. Det spillet er fra Czech Games Edition. Og jeg skal ikke vise det som er oppe i esken her. Nei. Fordi CGE har sagt at oppe i esken her så er det en kampanje. Og i den kampanjen så er det, hvis jeg åpner esken her nå og viser den, så kan jeg spolere ting som du ikke skal vite helst før du kjøper spill. Altså ting som du skal bli overrasket over. Sånne ting. Så, de har vært så fremover synt at de har gitt meg to kopier. En som det står demokopi på. Den er enda i plastikk, så jeg er faktisk litt spent på hva det er. Så det kommer jeg neste dag. Så det blir en slags unboxing og anmeldelse av spillet Under Falling Skies. Så, her, så. Det første jeg merker med en eske her, for dette er jo et solospill, altså et spill du spiller alene. Men det første merker at det er en stor, ganske stor eske, men den er tung. Her er det stappfull med papp. Så, her står det hvordan det er lagret, i lag på lag på lag. Og så får du en advarsel med en gang, det gjorde de andre også. Her står det, ikke hell, ikke snu eska opp ned nå. Nei, nei, her må du følge instruksjonen, i tilfelle kommer spoilers. Og jeg har jo da åpnet en del komponenter i den andre eska, som viser spoilers. Så, her har vi da demokopien, hvor ting skal være tint med litt reklame også, det er ikke med den. Så, alt ser likt ut nå. Her har vi da brikkene. Oi, himmel og hav da. Sånn, og et ark. Og la oss ikke, er det sladda over noe her? Nei. Sånn, da var det egentlig akkurat samme som var inne i gården. Men la oss nå se, legge den vekk da i tilfelle skal avslå noe mer. Her er altså brettene. Oi. Det ser helt likt ut, spør du meg. Roswell. Men, dette er altså de komponentene du trenger for å spille. Alt det andre som er i den store esken her, som er over halvparten igjen, det er ekstra ting som du kan spille med. Så, ok. Det er tydeligvis litt innhold i den kampanjen. Ja, jeg er litt bak kameratingen der. Jeg måtte jo sjekke hva som er oppi her, for det, akkurat nå så var den synlig. Men den første kampanjeoppdraget er jo ikke så hemmelig egentlig. Så det ser du tydelig, men så så jeg at i neste så er det sladder, og det var litt kult, synes jeg. Så her kan du se alt innholdet som er. Her er liksom en del av kampanjen, kapittel 2 av kampanjen, og kapittel 3 av kampanjen, og kapittel 4 av kampanjen. Så du ser det, jeg vet ikke, kommer kamera, kamera. Ja, så det er sykt mye innhold til å være et solospill. Og jeg har laget en video på engelsk av kortspillet, eller print and play versjonen, som er 9 kort og noen komponenter, men nå de har virkelig klart å øke produksjonen på dette her. Så du ser, det er masse innhold. Baksiden og til og med pappen er sladda. Fancy. Ja, masse innhold og mye godt server. Ja, nå går vi i gang med anmeldelsen. Ja, en ulempe med spillet her, det er jo ikke at det passer så veldig godt i kamera, for det er så langt brett. Det er jo verdensrommet, og så ned til bakken liksom, så det er vel liksom på skott denne gangen. Jeg kunne hatt et sidelengs sånn, men derfor kanskje du mister litt av det inntrykket. Eller, kanskje du bare skal ha det på siden av skjermen her, og så kan jeg stå ved siden og snakke, men da mister... Nei, det blir sånn, det får bli sånn. Jeg vil zoome inn litt. Men, dette er oppsettet for Roswell, som er på en måte lærer deg å spille greia. Beklager hvis jeg peker sånn, men jeg peker bare sånn, det er ikke for noe fornærmelse eller noe. Fått kommentar på det tidligere, skjønner du. Så har vi litt andre baner å spille på. Tosidig, for du kan tape en gang, og så kan du gå på andre sider, hvor det er litt kraftigere versjon hvis du taper. Men alle de har da litt forskjellige oppsett av de undergrunnsgreiene her.
Men akkurat nå er det Roswell. Men bare det viser at det er veldig mye variasjon i spillet. I tillegg, når du har lært deg dette spillet, så finner du ut at dette er bare super easy mode. Kan du flippe de over sånn, så har du gått opp ett nivå. Og så kan du flippe den hvis du vil. Det er helt vilkårlig hvilken du flipper. For hver du flipper, så ser du det blir sånn rødt på siden. Da er det liksom et sånn truende himmelbrikke. Oi, du ser til og med hodeskallen er en tidligere på den. Så, det er mye variasjon i spillet her. Men, hvordan spilles det egentlig? Vel, du har jo da basen her, som nå er Roswell. Du kjenner sikkert til det. Roswell i New Mexico. Area 51, det er vel kanskje litt mer. Hvor de har rykter om at de har romvesener i en base, militærbase i USA. Og de holder helt hemmelig. Så, selvfølgelig er det Roswell det handler om her. Her er et moderskip som har kommet fra i verdenskommet, og har du sånn fem mindre skip som kommer til å gå ned her, akkurat som i det spillet jeg viste deg i sted på telefonen. Og hvis de kommer helt ned, så mister du et liv i basen din, og hvis du mister nok liv, så er spillet over for deg. I tillegg, etter hver runde, så vil moderskipet gå ned et hakk, og et hakk, og et hakk. Og det kan også komme ned fortere, avhengig av hva disse små skipene her finner på. Og det de her finner på, det er ganske opp til deg. Du har ganske god kontroll på hva som skjer, med litt tilfellighet, for det er faktisk terninger du bruker, men terninger med form for kontroll. Moderskipet kommer her med fem mindre skip, så ser du fire hvite på siden der, som kan komme i spill underveis. Og under her, så ser du mange ruter med felt som de kan rykke ned på, og ned til basen. Under bakken så har vi litt bygninger, jag og fly, forskningsstasjoner og kraftstasjoner, artilleri, og den verste av alt, hodeskallen der, som viser at du har tapt spillet. Så mye av spillet er fokusert på akkurat det området her, så det er her vi kommer til å begynne også. Men jeg skal zoome litt ut, sånn at du får et litt bedre overblikk. Sånn. Terninger er det som brukes for å gjøre alt i spillet. Så ser du her, det ligger en bil her, en gravemaskin, som kommer til å grave seg sånn, og ned der, og bortover denne veien. Og ned der, og borte og sånn, frem og tilbake sånn, helt til han kommer til bronze. Når han kommer til bronze, da har du tilgang til alt det som er bak den. Men akkurat nå, så har han bare gravd ned det, og det, og det. Så kun disse to gradene her har tilgang til nå. Jeg kan grave den dit, og derfor tilgang til det som er bak. Det er den regelen der. Så nå er jeg litt begrenset. Men rundt det sånn, trill terning. Oi, den gikk feil, sånn. Nå har jeg ett kast, jeg har disse verdiene jeg bruker. Jo høyere verdi, jo større effekt, selvfølgelig. Men det kommer med en svakhet i tillegg. Og så har jeg to hvite terninger som gjør akkurat det samme som de grå, men også en ting til. Så, hvordan kan jeg gjøre dette her? Vel, jeg kan delegere en terning på en av disse rutene. Det er jo ganske greit. Så la oss ta en femmer på jagerfly. Ser du at jagerflyet koster deg en strøm og minus en. Så det er egentlig en fire terning når jeg kommer til jagerfly-delen. Men jeg tar ikke å gjøre det enda. Det som skjer nå, nå la jeg en femmer i den kolonnen her. Du ser det 1, 2, 3, 4, 5 kolonner nedover. Og den kolonnen her korresponderer da med hele kolonnen oppover hit. Dette skipet her vil nå gå ned 1, 2, 3, 4, 5 skritt, fordi jeg la en femmer der. Så jo høyere verdi du legger her nede, jo fortere vil de skipene komme ned. I tillegg nå, så stopper skipet på en moderskipsymbol. Det betyr at moderskipet går ned etter et hakk nå. Ai, ai, ai. Det var kanskje ikke det beste trekket jeg kunne gjort. Jeg kunne kanskje sette en 4 der. La oss gjøre det heller. Vi legger en 4 der. Da hadde den gått dit i stedet for, og moderskipet hadde ikke gått ned. Ok, greit nok. Den krever da en strøm. Jeg har to strøm akkurat nå, så kanskje jeg må tenke på å få litt mer strøm i fremtiden. Og det er kun her. Og jeg kan legge på, du ser det står minus 3 også, jeg kan legge på en 3'er. Når jeg legger på en hvit terning, så gjør jeg selvfølgelig det som står der. Så 1, 2, 3. Hver gang jeg legger på en hvit en, så må jeg trille om alle de andre terningene mine. Sånn. Nå er det ingen takebacks. Det var ikke det kuleste, kanskje. Ok. Vi kan gave. 1, 2, 3. Vi kan gå dit med gavemaskinen. Sånn. Da går selvfølgelig den ned. 1, 2, 3. Og da, det var en hvit terning. Trille om. Himmel og hav. Så ja, flaks med terninger, det er noe. Men nå kan jeg bruke anti-artilleri her, eller anti-air, ja, hva er det på norsk? Legger på en ene der. Da står det minus en oppå der. Og det betyr at jeg trekker fra en på terning med en gang,
Og da vil ingen skip gå ned. Det samme her. Ingen går ned. Så kanskje bare pausa litt. Nå får jeg lov til å gjøre det som står på terningene. Og disse to går jo da vekk, for de gjør ingenting. De har allerede gjort sin nytte. For at jeg skal få strøm, så må jeg ha noe i begge to. Så jeg burde kanskje lagt den der. For da går den ned takk, men da får jeg lov til å gjøre disse. Så, 1, 2, 3, 4 minus 3. Jeg får 1 strøm. Vekk med de. Åh, nå ser jeg jo stor. Se, nå har jeg lagt en terning foran gravmaskinen, og det er jo ikke lov. Jeg måtte lagt den der, eventuelt. Så jeg gjør det. Så da tar jeg den. 2 energi. 1, 2. Og jeg kan forske en treer. Så se her. Her står det en treer på neste nivå. Den grønne er forskningen. For å vinne spillet, så må den grønne her komme helt opp til toppen der, som nå er 11. Hvis jeg klarer det, så vinner jeg. Og det er ganske vanskelig. Men, den har jeg gjort. Og så til slutt, bruker jeg 1 strøm på å ta angrep med jagerfly. 4 minus 1, 3. Da ser jeg på brettet her oppe, så ser jeg at den rosa her ligger på en 2-er. Så hvis jeg har 3 eller lavere på det skipet der, så skyter vi den. Pang! Og den går tilbake til moderskipet sånn, og kommer tilbake i neste runde. Nå er det gjort. Nå er alle terningene brukt opp. Da går vi til moderskipfasen. Det er rett og slett å flytte ned moderskipet. Den kommer tilbake igjen hit. Nå aktiverer den seg, som da sier at vi legger på en hvit i tillegg. Så fyller vi på graden her. Da tar vi først de som ikke har noen i kolonnen sin. Nå har vi en i hver kolonne. Og så tar vi den som har kommet lengst ned fra moderskipet. Det er nå den og den. Da velger jeg den. Sånn. Så hvis den hadde vært der, og den hadde vært der, og den hadde vært der, og jeg hadde hatt en treer på den terningen på angrep, så hadde jeg tatt den, for den ener, den toer, men ikke de to, for de er 4. Men begge de to hadde gått på den ene. Hvis et romskip kommer ned hit, så flytter du ned romskipet, som jeg viste tidligere. Hvis det kommer ned hit, stopper der, så går det et skritt den veien. Samme blå, den veien. Så det er de effektene man har av disse ikonene på brettet. De hvite, det er bare ekstra. Hvis de kommer hit og blir ødelagt, så går de ut tilbake i boksen. De kommer ikke tilbake igjen. Men ellers går de alltid opp til moderskipet og kommer ned igjen på nytt, og på nytt, og på nytt, og på nytt. Så det er en endeløs bølge med romskip som kommer til å ta det. Med mindre du klarer å forske deg frem til en løsning for å bekjempe dem for godt. For å forske, så må du forske til det neste nivået, eller høyere. Hvis jeg forsker nå en 6-er, så var det 3 pluss 1 som er 4, men jeg kan ikke gå opp til neste, for da har jeg bare 2 igjen i den terningen. Så her er det veldig viktig å time seg også, og få den riktige summen oppover. For hvis du bruker for mye ressurser på å forske, mer enn du trenger, så har du egentlig sløst en høy terning på å få romvesenene ned mye fortere enn du trengte. Og disse her er skumle nok som det, i alle fall når de tetter seg sammen. Så det å håndtere de riktig er veldig viktig for å kunne overleve nok til å vinne spillet. Ny runde, nye terninger. That's the game. Man tar på spillet når den røde går ned dit til hodeskallen. Eller hvis moderskipet kommer ned hit til denne hodeskallen. Da er det game over, da er det alt for nærme. Man vinner kun spillet ved å få den opp til toppen her. Den eneste måten å vinne på. Og for å klare det, så må du nesten ha graden her helt ned dit for å få tilgang til alle de tre der, så du kan legge på en høy verdi og få 11. Jeg er ikke flink i de spillene her, men jeg koser meg uansett med spillet. For det, hver gang jeg triller terningene, så har jeg ofte et godt valg på terningene. Ja, du kan få et skikkelig dårlig kast på det, men det at du har de to hvite terningene som du må trille om resten på, det at du har de to, det forandrer den terningmekanismen til så mye bedre. For timingen på når du legger de hvite terningene, eller om du skal legge de, det har så mye å si. Og tør du, ok, jeg har en 4 der nå på den grå, men har en dårlig 3'er. Jeg har en 1'er der, skal jeg bruke en 3'er nå? For da går skipet ned sånn, flytter siden lengst der, og da kan jeg bruke den. Og så den der rekkefølgen på ting, det er så fascinerende i spillet her. Og de hvite terningene, de bare gjør at det klaffer så utrolig bra. Så de alene, de har, hvis det kun var grå terning her, så hadde spillet vært litt sånn bingo. Men når du har den lille der, så har du litt sånn kontroll, eller følelsen av kontroll, over å spille. I tillegg, når du har klart introduksjonen her, så kan du bruke de blå terningene. Det er sånne robotterninger, så når du baserer de, så går skipene ikke ned. Og jeg vet ikke om jeg sa det i sted, i hver kolonne, når du legger terninger, så må det være en terning. Jeg kan ikke
ikke legge to terninger i samme kolonne. Det skal være en i hver kolonne. Sånn. Men de blå, de bryter den regelen. For de er roboter, de kan være i en samme kolonne som du har hatt på tidligere. Man kan bare ikke legge to på samme sted. Så de blå terningene, de gjør spillet meget interessant i også, og nok et valg å få. Det er ikke mye mulighet til å gjøre det her, men kanskje hvis jeg snur den sånn, så har vi blå mulighet for å lage blå terninger. Så, det er spillet. I tillegg så har vi jo en kampanje. Så nå sjekker jeg litt hva som er her, så de har sladda det som de ikke skal se. Så vi kan jo åpne og se hva som er i. Du får med en liten sånn tegneserie. Veldig kort den. Veldig sånn stereotypiske figurer, sånn her, militærmannen. Også en regel for kapittel 1. Reglene i kampanjen står selvfølgelig i regelboka. Og det er Montreal som er mulig å slåss på. Så, ser du her. Sladd. Mexico City. Så du kan velge en av disse byene her. Den ene byen blir automatisk ødelagt, for du kan kun forsvare en by om gangen. Så har du denne scenen her, som på en måte indikerer, her er det one down, 1295 to go, som indikerer at, ok, det kan ha noe med det scenarioen her å gjøre, og den er da hemmelig. Oh, se, det faller rett ut. Her står reglene for det scenarioet der, og Mexico City har som bakside, i tilfelle du tar på første forsøket. Og det er typisk med å gjøre, men jeg koser meg for det. Andre, som du så her, var Montreal. Det er Montreal her også. Med en ny tegneseriestripe og en tekst. I tillegg så får du med karakterer i spillet. Og noen hemmeligheter her. Disse karakterene gir deg sånn egenskaper i spillet som kan brukes én gang per spill. Og de kan oppgraderes til neste nivå. Det jeg ikke sa, det er at disse byene her har en teksteffekt som også gjelder for akkurat den byen. De pleier å være kraftige, men de har ofte også en ulempe med seg. Hvis du tar på første gang i kampanjen, så kan du snu på andre siden, og da får du en sterkere variant av den typen der. Og her står det enkelt greit hvordan basen din ser ut. Så, mye kjekt der. Så ser vi her i neste mission. Spoilers! Nei, ingen spoilers. Her er det rett og slett sladda alt sammen. Det var et litt merkelig konsept at jeg har gjort det, men ok, du kan se det er veldig, veldig mye innhold i esker. Det er ingen tvil om det. Meget kult. At de har gjort det sånn. Men ja, når det er sagt, jeg vet ikke om kampanjen er så viktig å ikke avsløre. Altså, jeg føler ikke det er noe sånn utrolig rød tråd, eller det hemmelige ting som har skjedd, som jeg tenker at, å nei, det skulle jeg ønske jeg hadde oppdaget på egen hånd, eller noe sånt. Det er liksom... Dette er et scenario, du får en liten tegneseriestripe, og så regler, og det er jo ikke noe sånn særlig historie her, det er bare en liten tegneserie, og ja. Men, du kan jo i hvert fall bli overrasket av det. Under Falling Skies, det er et solid singleplayer-game, altså enspillerspill. Tema er jo fantastisk, hvis du har noe kjennskap til den her Space Invaders i programmet da. Du har helt sikkert sett det i form for popkultur eller noe sånt. Så temaet funker veldig bra. Du har skip som kommer gradvis nedover fra toppen, og du må skyte dem ned. Og samtidig forske på noe da, så det er en sånn minigame der. Og terningene her, med de hvite, det gjør at du har en følelse av gode valg underveis. Selv om terningene selvfølgelig kan gå imot det, på alle slags mulige måter, så kan de også gå veldig i din favør. De har lagt det opp sånn at det er så mye gjenspillbarhet her, med variasjon i form av disse brikkene du kan snu opp ned, og du kan velge hvilken du vil gjøre, avhengig av hvilken valgskade du vil spille. Og du kan endre på hvilken base du vil spille med, som også har egne regler på seg. Så det er rett og slett så mye innhold her, og jeg som liker å spille, synes det er helt fantastisk. Jeg ender jo opp med å spille hvert scenario i alle fall to ganger, fordi jeg taper de. Men det er alltid så nærme. Det er så nærme. Jeg sitter alltid og tenker på at jeg skulle nok gjort det og det annerledes i forrige turen min. For da hadde ikke dette og dette her skjedd mest sannsynlig. Og det er sånne valg, eller sånne tanker man får utifra terningsspill, hvor oddsen bestemmer en del for deg. At du allikevel får de tankene, det synes jeg er et godt tegn på et spill.
Og dette er ikke sånn puzzle game hvor det finnes en løsning, fordi terningene vil alltid gjøre spillet variert. Men du må hele tiden tilpasse deg fra runde til runde, hvordan du skal tilnærme deg ja, situasjonen utenfor terningene, og hvilke skip som er på vei ned. Så når du legger en terning, så vet du at nå kommer dette eller disse skipene til å gå ned så mange felt, så teller du 1, 2, 3, 4, ok. Han kommer til å gå på moderskipet, men han kommer til å gå på eksplosjon, så det er bra. Men hvis jeg tar moderskipet først, så vil alle de andre skipene som er på moderskipet, de vil gå ned et tak nærmere. Men da vil også moderskipet gå forbi den aktiveringen som det kommer til å gjøre når det går ned et tak. Fordi hver gang det er moderskipfase, så flytter du skipet ned et tak, og så aktiverer du det ikonet på høyre side, som ofte er feilt. Og av og til kan du tenke at, ja, skipet går fortere ned mot døden, men da slipper jeg å miste forskning jeg har gjort. Kanskje det var en sekserforskning som er ganske hardt. Så kanskje det er fint å bare skippe det med å sende moderskipet ned litt fortere. Massevis av valg i Under Falling Skies, og det er så kjekt. Oppsettet, det er jo tatt på et halvt minutt. Helt til du begynner med kampanjen, da begynner det å ta noen minutter. Ja, fem kanskje. For det er du må finne de riktige delene, og finne de riktige plassene på dem. Men det er verdt det. Det er så verdt det. Så i alle fall i disse tider som vi lever i nå, med selvisolering og sånt, så er Under Falling Skies kjempegod anbefaling. Jeg synes det er et kjempefint spill. Nå har de jo økt størrelsen på å spille betraktelig da, utenfor den. Spillet finnes enda i som print and play versjon på nettet, tror jeg på Board Game Geek, Under Falling Skies, 9 card print and play. Så det er to ark med kort, og terninger fikser du selv, og noen komponenter som representerer de forskjellige tingene. Veldig fort å lage selv hjemme, så du kan teste det. Men boksen her, den er uansett en god anbefaling for meg. Den kommer til å ligge i hylla mi, og jeg kommer til å ha det fremme mye. Jeg synes det er kjapt å ta. Du kan spille lunsjen hvis du tar hjemmekontor, spille lunsjen. Ja. Så, Under Falling Skies, du skjønner sikkert nå, det er en kraftig tommel opp for meg. Jeg synes det er et bra spill. De har gjort utrolig mye med et lite konsept, og de har gjort det på en god måte. Så om denne historien vil være noe for deg, jeg kan ikke spolere noe, så jeg skal ikke si om det er verdt for meg eller ikke, men jeg vet ikke om det er verdt å sladde alt sammen, men ja, det har jo noen sånne twister underveis, som kanskje er spennende for deg. Det var ikke noe sånn overraskelse for meg, for jeg elsker jo sci-fi, og jeg venter til de fleste sluttene. Så, ja. Vel, tip-top, tommel opp, Under Falling Skies. Men ja, det er altså Under Falling Skies. Nå har jeg fått to kopier av spillet. De har da, CGE, har da bedt meg om å donere det spillet her til en instans hvor så mange som mulig kan få spilt det gratis. Og da tenker jeg bibliotek eller noe. Så det er en tanke. Men jeg tenkte også å høre med dere som ser på om dere vet om en sånn klubb eller bibliotek som kan tenke seg å ha den kopien her. Det eneste jeg vil er at du skal sende en e-post til den adressen under her. Bare fortell litt om klubben eller biblioteket. Det er ikke for individuelt dette her. Jeg vil ha det ordentlig. Og at du betaler, eller noen betaler for fakta. Så det er ikke en konkurranse, som sagt. Så bare send inn, så skal jeg se, vurdere eller trekke tilfeldig hvis ikke jeg klarer å bli enig med meg selv. Og finne ut hvem som skal motta Under Falling Skies. Så hvis du vet om noen andre som ikke ser på videoen, men som kunne ha gått av det spillet her, altså en instans igjen hvor andre kan komme og spille spillet gratis, så gi beskjed til meg, er du snill. Eller gi beskjed til de, så kan de gi beskjed til meg igjen, sånn. Men ok, det var Under Falling Skies. Jeg har et par andre spill som jeg får lyst til å snakke om senere. Det er blant annet Call of My Creatures, som jeg håper du får en anmeldelse med. Og Lost Ruins of Arnak. Det ligger bare under Harry Potter Hogwarts Battle her, sånn. Egentlig ikke har planer om å anmelde min første, men Lost Ruins of Arnak har jeg lyst til å anmelde. Jeg bare spilte med andre mennesker enn meg selv. Da kommer det en anmeldelse på det også, så snart jeg får spilt det nok. Men det ligger i hvert fall her, så tenkte jeg skulle vise frem herfra. Ok, det er ok. Som vanlig, takk for at du ser på, og gjerne trykk på abonner og den bjella ved siden av, så kan du, kan du få advarsel eller notifikasjoner på når neste video er på vei. Og gjerne lik og kommenter og del videoen, da vet jeg at folk ser på, og jeg vet at det vil få en god sånn YouTube-algoritme-positivitet med at du trykker på liker i hvert fall, og abonnerer, det er kjempebra. Ok, nå har jeg snakket nok. Jeg har kjøpspillet. Ok, takk for nå. Snakkes.